Hallo, hallo, folkens. Det er Tegis Hager, og velkommen tilbake til en ny episode av Dead Islands Riptide. Nå har jeg gjort litt research, og jeg har til en viss grad funnet ut hvor båten vi ser til R-en, og den akkurat her. Så det var utrolig deilig. Det var en lettelse å endelig finne den. Her har vi... herregud, nå er det mange som vil drepe seg. Bare du og du. Så kommer du. Ja, men treff han også, da. Ok, han er sliten. Han er veldig sliten. Der falt den, og bang! Men jeg har eneste jeg sjekker på YouTube, er jo egentlig... hvor båten cirka skulle ligge igjen. Jeg har ikke sjekket hvordan, noe mer enn det, for jeg vil ikke ha noe spoiler for meg selv heller. Men her ligger den altså, så vi tar den til oppi her. Boat look like it's in good shape, but wait, what? No engine. Oh my god, må jeg ha en motor også? Oh, Jesus. Ok, greit, greit. Jeg får bare ta turen. Gud, han rekker jo faktisk ikke reagere med våpenet sitt før de har tatt hånd om oss. De er litt teit, egentlig. Jeg slår faktisk med kniven før de merker å komme bort, men allikevel så greier jeg meg for å overtake ganske fort. Så det synes jeg er helt teit, egentlig. Men i hvert fall den der workshop-tegning-tingen, eller hva vi ser etter, den skal være her borte en plass. Up to the beginning, find the way into the workshop. Og vi skal inn her, naturligvis må vi inn her. Typisk. Får vi gå her, da. Så ser jeg, det er min... ok, han der lever. Nå kommer den. Åh, fy faen! Ah, slå henne vekk da. Gjør motstand. Ok. Greit, da har vi kontroll på det. Hører at det er flere som beveger seg, altså. Hører det veldig godt. Vi trenger penger som ville faen, fordi vi må få mekka det på denne sabelen, ikke den ville marsjetten, hva vi kaller det. Så var det bare deg. Du er det ingen sak å drepe. For det tror jeg jeg kverka jo de fleste partene de som var her i forrige episode. Men ok, vi får fortsette lenger innover. Og det er forover inn der vi skal. Jeg begynte å lure, for det var jo egentlig jævlig enkelt å komme seg inn det andre stedet. Find a way to enter a workshop, ok. Den wayen kan jo antagelig bli opp her en tur, tenker jeg. Og nå våkner de. Flott! For det var jo det jeg virkelig trengte nå. Det kommer så mange av dem her nå. Nei, vi gidder ikke å ta de der med en gang. Det var vel et hull nedi her en plass, slik jeg så. Se, Blade. Da tar vi den, og så hopper vi ned her. Jeg kan garantere at det er noen. En ram er her, helt sikkert. Det pleier alltid å være noen. Å, herregud! Ok, vi har en sånn her sværing med å gjøre her. Ok, vi tok armen hans, det var jo helt innenfor. Greier vi å ta den andre, eller? Vi
Vi sliter litt med å ta den armen på han, altså. Der var han, haha. Sånn. Får du faen ikke gjort en dritt. Han kjenner omtrent ikke det sparket min i hvert fall. Huvudet ditt er neste. Eller beinet. Ja, jeg tror vi satte på huvudet. Nå er kniven nødlagt, så jeg tror vi tar stokken. Så bare slår vi ned i stedet for. Sånn. Bang! Og bang! Bang! Der var huden hans borte, og der går han i bakken, tenker jeg. Der, ja. Sånn. Over 1000 kroner, helt perfekt, da får vi oppgradere. Da får vi fiksa det på kniven også, så fort vi finner denne broken station. Da ser jeg der, tar vi beltet, så tar vi den, og vi tar den. Det er veldig mye vi kan selge. Oh my god! Jesus! Jeg så at han var det, men jeg trodde ikke han skulle være så jævlig rask. Men dette her er sånn som vi gjør med sånn som deg. Vi slår dem hjelp. Sånn. Og sånn. Boat engine. Du kødder nå, eller? Sånn. Bare slår jeg stikker huet på den. Så tar vi den. Hvordan kommer den oss ut? Det var greit å komme seg inn her, altså, men det å komme seg ut, det skulle ikke være så enkelt. Faen, hvordan er det? Aha, vi skal klatre. Ok, da må jeg kaste den opp her, da. Sånn. Nei. Sånn gjorde det ikke. Det må liksom... Sånn, da. Hvordan skal jeg ellers komme opp her, da? Der? Nei. Jeg treffer liksom akkurat ikke. Sånn. Nei. Finnes det andre mer effektive metoder å gjøre dette her på, eller? Det gjør det. Det er bare å ta bort den dritten der. Sånn. Der var vi. Så tar vi med oss båtmotoren. Så er det egentlig bare... Kom, hvor er... Der var den. Så egentlig bare komme oss til helvete ut. Og båten er jo liksom bort, et stykke borte der, så vi må jo gå litt. Vi er bare 60-50 meter unna rundt her veste, så det er jo ikke så langt. Se, sånn, og så går vi opp her igjen. Bare fortsett. Vi bruker litt på å komme oss opp de her zombiene som sover der. Og der er båten, og der er zombiene som er våkna. Så vi må, ok, vi må relegge den fra oss. Vi må banke den. Oh my god! Hæ? Kom igjen da. Kom igjen. Sånn, knuste huet på hele gjengen. Da var det problemet ut av verden. Så må vi liksom komme oss til den båten da, på en grei måte. Sånn. Du skulle banne på for noe med kommasek. Nei, faen, du kødder, eller? Bare... Få den vekk! Nei! Ikke så mange! Det tåler jeg ikke nå, ass. Bare pelle opp igjen fra de jævla vannene.
Bare få dem vekk fra deg. Oh my god, de slår med henne. Og så bruker han en million år på å komme seg opp. Bare få dem vekk. Sånn. Ok. Ok. Vi har dette her. Nå kommer han også. Ok, greit, greit. Vi har dette. Kom det opp i båten igjen. Så, sånn. Nå skal vi planlegge hvor vi skal kjøre først. Fy faen, det der var noia. Hvor skal vi igjen da? Skal vi dit? Use the boat to find truth pass the jungle. Ok, så vi kan egentlig bare ta turen igjennom og sånn da. Greit. Hvis det går sånn, for all del. Får jeg bare følge veien da. Sånn. Bare kjør. Bare sikter rett inn på han der. Hvordan greier de å komme seg så jævlig? Hvordan? Må man ikke svømme? Kan ikke jeg bare slå han ut av båten da? Ok, det er bare å slå han ut av båten. Greit. Kommer til å dø. Han drukner jo mer enn det han blir slått, jo. Ok, come on. Fy faen, så er det... Ah! Og så har han ikke mer energi. Flott, akkurat det jeg trenger. Ja, nå er jeg ferdig. Nå er jeg helt ferdig. Det jeg går ikke. De skulle ha tegnet opp på en 10 ganger mye bedre måte hvordan jeg skulle greie å komme gjennom her, ass. For det er så mange zombie og drit som kommer i verden. Der er bål... Herregud. Ok. Vi må legge en bedre plan. Hvor er jeg? Jeg er her, skal vi se. Faen, altså! Drit, liksom der point drit. Use the boat to find a pass through the jungle. Problemet er at det er jo ikke noe vann her. Så der kommer vi oss rett og slett ikke gjennom. Så vi må rett og slett bare kjøre rett inn der opp, og så gå inn der. Jeg ser ingen andre løsninger enn det. Bare slå ihjel med alt du har. Høres veldig ut som han fyren der borte drukna. Ok, da fortsetter vi igjen. Vi må fremdeles til båten. Det er måten de dør på, ass. Altså, den lyden de lager er drøyt. De må google litt og sånn. Det høres jo ikke bra ut. Men ok. Nå kjører vi egentlig bare båten hit. Så dreper jeg den der idioten der. Sånn. Hva har jeg med båt fra før da? Hva faen trenger den båten min for da? Sånn, bare dø! Come on! Come on! Jeg har ikke mer energi igjen, jeg. Ok, come on! Bang!
Var det noe mer? Sånn, hold dere unna. Hold dere unna, sa jeg. Get the fuck away. Han er like irritert på den som jeg er nå, hører jeg. Åh, oh, come on! Sånn. Sånn, nå er han ferdig. Åh, fy faen. Det der var ikke det enkleste jeg gjorde, ass. Vi har fått en ny level, så vi kan ta oss og oppgradere oss litt. Så se, quest. Skills var det vel. Survival, hva er det for noe? Stamina. Ja, stamina, det er en veldig fin ting. Det kan vi godt ha. Sånn. Vi har faktisk en til. Vi tar den da. You're more likely to attack enemies and attention. Ok, hva vil jeg si? Jeg vet ikke hva det jeg sier, men ja. Tydeligvis noe bra. Jeg har ingen planer om å ta meg tur i den hula der. Ok, her løper vi. Der var det bare å løpe. Herregud, altså. Liksom, bare hør på når de kommer, det er jo helt sjukt. Sånn. Jeg tror vi ikke går denne veien. Henderson. Damn, så nær. Må jeg over dit nå? Well, shit. Hey, Harlow. This road is toast. Completely gone. You wish. Lady, you ought to know by now. We're gonna get fucked every time we turn around. Head back to Halai and see if they know another way to Henderson. It's the only real choice at this point. Tired of this shit. Okay. Go to Halai Village. 36 meter unna, selvfølgelig måtte det være det. God damn it. Ok, jeg skal få frustrasjonen på deg. Du fortjener å bli slått uansett, så det går bra. Skal vi se, hvis vi gjør sånn nå. Se, hvor er det vi skal hen? Det var et stykke også. Vi må jo faktisk nesten helt ned igjen. Vi må jo ned hit. Helt tilbake? Fy faen, ass. Det er så dårlig gjort. Men da vil jeg tro at vi har fått oss et nytt object også. Eller en ny sånn der, hva heter det? Checkpoint. Så jeg tror vi kanskje ikke trenger å begynne hele på nytt igjen. Folkens. Den turen ned der, det tror jeg vi tar i neste episode. Så tusen hjertelig takk for at dere så på. Jeg setter utrolig pris på at dere abonnerer og at dere liker det jeg gjør. Det er veldig viktig at dere kommenterer i kommentarfeltet hvilke spill dere ønsker at jeg skal drive med. Og så, ja. Vi ses i denne episode. Tusen takk for at dere så på. Ikke glem trykk på like og ikke glem å abonner. Og så, snakkes vi. Ha det bra. Yeah.